Hallo folkens, Lillemann her. Jeg ville bare legge ut en sånn torsdagsvideo. Vi gjør det av og til, lager sånne nyhetsvideoer og forteller at vi i Lillemann og Trikken, vi har begynt med streaming. Eller jeg, Lillemann da, og Trikken med av og til. Vi begynte å streame hver morgen. Hver morgen fra klokken 7 til klokken 8. Så har vi nå siste uken streamet Fortnite og Pokken Tournament og Super Smash Brothers. Og det var grådig gøy. Jeg vil bare si fra til dere som ikke har fått med dere. Hver morgen stream fra 7 til 8. Og det er veldig kjekt. Kom i chatten, vær med og snakk med meg og stille meg spørsmål. Vi har hatt rundt 40-60 stykker som har vært med og se på hver gang, og det er helt rått. Tusen av vi også har fått masse nye abonnenter. Det er dritkult. Hei til alle dere nye, hvis ikke dere har sett en sånn nyhetsvideo før. Dette er en torsdagsvideo hver torsdag, så... Eller ikke hver torsdag, men de torsdagene det er nødvendig, så kommer vi og snakker om hva som skjer og hva vi holder på med, og så videre. Så streamer hver... morgen 7-8, og så, og i tillegg, så er vi nesten ferdig med giveawayen vår. Du kan vinne en julegave for oss, det er da snop fra Tokyo Treat. Den giveawayen blir ferdig denne uken. Meld deg på med å gå inn på videoen som heter Vinn julegave fra oss. Da kan du vinne med å abonnere og med å kommentere på videoen. Husk, og i tillegg, det blir sagt på streamene, jo flere abonnenter vi får, jo mer kult kan vi gjøre. Nå har vi da med 200 abonnenter, så kjører vi da giveaway med premie med en av dine favoritt Disney-karakterer fra Disney World. Det er grådig kult. Men da må vi få 200 abonnenter før vi kommer midt inn i februar. Det er viktig. Disney giveaway med 200 abonnenter. Og streaming mandag til fredag fra klokken 7 til 8 om morgenen. Tusen takk for at dere ser på. Tusen takk for at dere ser på streamene. Tusen takk for at dere ser på videoene. Tusen takk for at dere abonnerer. Ha en riktig fin dag, og ha det bra!